Der var du klar til en ny kveld fra Visjon Norge. Velkommen. Så kjekt å være hjemme i stua di. Vi skal gjennom denne kvelden, hvor vi også har callsenter og bønnens time til slutt. Så kan du faktisk ringe inn på 32 21 13 13 og selvfølgelig få svar. Der kan du også levere et bønnebegjær om du skulle ønske det, eller gi en gave. Eller så er det, kan du sende en SMS og skrive for eksempel gave til Visjon 2030. Det var litt sånn korte opplysninger om det. Aller først, den siste timen i dag, så er det med Marianne Sandnes, og så er det Hans Jakob Bekken som skal være med her. Vi skal også møte noen gjester og høre. I kveld er vi heldige. Vi skal nemlig møte Morten Jervløv Larsen. Vært artist i 20 år. Men efter hans egne ord så sa det brå stopp. Og vi skal få greie på hva som skjedde. Det kan si det for noen av hver. Vi skal også møte Ragnhild Kinn på piano. Hun skal være med og spille med denne artisten i kveld. Vi gleder oss virkelig til det. Der var du tilbake, og denne plata som den her kommer ifra heter 24 timer og kan kjøpes her på Visjon Norge. Så da vet du det. Vi skal dele noen Guds ord før vi går videre. Veldig interessante ord også, fordi det er faktisk fra Apostlenes gjerninger. Og noen episoder der setter litt mer sånn stas på det enn andre. Det er noen mer spennende situasjoner, og en av de aller spennende historiene er historien om Saulus, da han blir frelst. Det er så at Jesus snakker jo til han langs veien, så han blir jo helt uten kraft og allting om å leies inn i Damaskus. Og det som skjer er at Gud igjen da begynner å tale til en mann som heter Ananias. Og det er veldig interessant fordi at Ananias hadde hørt så mye skrekkelig om den mann. Vi skal lese litt hva som skjer da Gud taler til Ananias. Men det var i Damaskus en disippel, navn Ananias, til ham sa Herren i et syn, Ananias. Han svarte, her er jeg, Herre. Og Herren sa til ham, stå opp og gå bort i den gaten som kalles den rette og spør i Judas hus etter en ved navn Saulus fra Tarsus, for se, han ber. Og i et syn har han sett en mann som heter Ananias komme inn og legge hendene på ham for at han skulle få synet igjen. Men Ananias svarte, Herre, jeg har hørt mange fortelle om denne mannen og hvor meget ondt han har gjort mot dine hellige Jerusalem. Og her har han fullmakt fra ypperstepresten til å legge lenker alle dem som påkaller ditt navn. Men Herren sa til ham, gå av sted, for et utvalgt redskap er han for meg til å bære mitt navn, framfor både for hedningfolk og konger og for Israels barn. For jeg skal vise hvor mye han må lide for mitt navns skyld. Og så står det om Ananias da. Gikk da av sted og kom inn i huset, og han la hendene på han og sa, Saul, bror, Herren har sendt meg, Jesus, han som oppenbart seg for deg på veien, der du kom, for at du skal få syn igjen og bli fylt med det hellige ånd. Og straks falt liksom sjel fra hans øyne, og han kunne se han stod opp og ble døpt. Dette handler jo konkret om denne motstanderen Saulus, motstander på sin hals. Forfulgte de kristne, var med å steine denne kjekke disiplen som til det døde. Og vet hvordan kreftene var da han hadde fått fullmakt til å hive alle de kristne i fengsel. Så mange ble skadet og ødelagt den gangen. Og så er at Gud taler, og så blir det et bønnesvar for de kristne folkene, for jeg er med mange hadde bedt at Saulus måtte bli frelst. Så er det Guds lys, og Jesus taler til ham etter veien, og så gjør han blind. Og så ender det med at han da blir frelst. Men det som historien her ikke avslutter helt med heller, men som du ser går igjen i Apostlenes gjerninger, det er hvordan Gud fungerer gjennom åpenbaringer og de forskjellige tingene som han gjør.
ikke sant? Han viser Ananias i et syn. Og jeg tenker, vi kristne, vi har anledning til å se. Og i denne tida trenger vi å se mye mer og bli ledet av en hellig ånd. Og det er sånn at vi har fått det vi trenger for å gjøre det vi skal. Og jeg har lyst til at du fra nå skal begynne å være klar til å ta imot syner og åpenbaringer. Åpenbaringer, når du først får det, så virker det veldig naturlig. Det virker ikke som en sånn aha, liksom. Men det er akkurat som du bare ser det som du ikke så i går. Det virker veldig naturlig når du får en form for åpenbaring. Det er det samme som forklaring, både for deg og for den som får det. Så tilbake til her. Her får han et syn om å utføre det Herren taler. Først vil han ikke, for han hadde hørt rykter, men så gjør han det. Og så får han da et resultat. Og tilbake, Gud har gjort seg så avhengig av meg og deg for å gjøre sin vilje her nede. For at hans vilje skal gå igjennom, så er han helt avhengig av deg, og så er han av meg. Det er en annen hendelse som står i samme forbindelse nesten. Det er Peter. Han er på vei opp til, og er oppe og ber oppe på huset sitt, holdt jeg på å si. Og så på taket der og ber. Og så begynner han også å se åpenbaringer. Gud daler ned i en sånn duk der med forskjellige dyr på. Og det som er litt interessant, vet du, det er følgende, at han, i mellomtida da, så er det en som står og ber, en som heter Cornelius. Og hva som skjer når Cornelius ber? Jo, en engel åpenbarer seg for Cornelius, han er ikke frelst engang, men han åpenbarer seg der og sier han skal sende bud på Peter, som da skal komme og tale for dem. Og så sender han en mann oppover, og så blir faktisk Peter forberedt på dette her gjennom åpenbaringer. Fordi at Cornelius, han var en hedning, og det var ikke bare for en jøde å gå til hedningene den gangen. Så det var jo det som satt fast i huet på Peter, at han var sendt til jødene og ikke til hedningene. Men her står Cornelius og ber, og han er ekte, og han hadde gitt penger til Guds sak, vet du, og Gud hadde svart da med engelen. Og så kommer denne mannen opp mot der Peter er, og da har han allerede fått sett og har hatt en tale med Gud. Han også, på samme måte som Ananias. Han også hadde protestert at ikke han kunne spise av de dyrene som Gud hadde vist han der, som betydde at han måtte ikke ta bort i noe ureint og så videre. Men så sier Gud noe fint til han. Han sier, det som jeg har gjort rent, skal ikke du gjøre ureint, Peter. Så også da er det at mannen kommer opp, som da er sendt ifra. Og så står det at ånden sier til Peter, følg med han. Så vi ser at det å bli ledet av Gud, få åpenbaringen, var normalt på den tida. Og det bør være normalt i dag også. Og jeg ønsker å si til deg, du har tilgang på den profetiske ånden som kjenner til alt. Det sitter noen og ber her i Drammen om at noen skal bli frelst i Oslo, eller i Danmark, eller i Sverige, eller oppe i Nord-Norge. De sitter konkret og ber, og så forsøker Gud å bruke noen mennesker der oppe, så taler han til kanskje en i Kautokeino, at han skal gå bort til den gata på nedsiden der, for der sitter en og ber. Amen. Det er slik det blir vekkelse. Det er slik som Guds måte å gjøre det på. Han har aldri sluttet med de her måtene å gjøre tingene på. Så derfor ønsker jeg å si til deg, slutt å bare sitte og mas på Gud, men hør litt etter. Kanskje du skal være bønnesvaret akkurat i kveld, eller i morgen, eller i natt. Så se fremover, for du skjønner at uten at du vet om det, så kan det være at du skal være med og be for den som kanskje kommer til å vinne tusenvis av mennesker for Gud. Paulus gjorde det. Paulus ble en av de største, han hette jo Saulus, men ble en av de største menneskefiskerne, og han var den som fikk denne store åpenbaringen om hvordan menigheten er bygd opp, og så videre. Så for oss betydde det veldig mye at Paulus eller Saulus ble frelst. Hadde han blitt det hvis ikke Ananias hadde gått? La det henge i lufta. Ikke prøv å forsvare det med en gang. Det var veldig viktig at Ananias gikk. Så viktig er vi at vi faktisk kan nekte en å bli fri. Hvis ikke vi avlyder. Ansvaret vårt.
Gud velsigne deg. Halleluja. Amen. Der var du. Og jeg er her, og vi er her. Jeg er så heldig at jeg sitter her med denne kjekke karen, Morten Gjerløv Larsen. Velkommen. Takk. Du vet, det er noe spesielt. Jeg som er artist, møter artist. Ja, det er som å smake på godt brød og litt til. Du har vært artist i mange år. Du har drivet med blant annet så teater, virksomhet. Mm. Hvordan har du holdt ut? Ja, det... Ja, du vet jo litt hvordan det livet er. Ja, ja. Har jeg skjønt. Ja. Og det er klart, det er jo... Vi har pratet om det litt tidligere, da, at det er klart at det er den go-en du bygger opp, som du da alltid klarer å bruke når det gjelder. Da. Det er jo der vi skjønner at det finnes større krefter enn vi aner. Det er jo et av eksemplene. Men jeg holdt ut lenge. Før det skjedde ting, da. Men den gaven jeg til å synge, altså den har vi om vi er frelst eller ikke, og hvordan vi en har med Gud. Så, men den gaven der, dette talentet som allerede ligger i deg, hvordan, du har synget alt fra Michael Jackson til andre artister, ikke sant? Ja. Men det betyr jo egentlig at du har en gave som er unik, da. Ja. Det gjør vel det. Jeg har sunget, ifølge min mor, så begynte jeg å synge mens jeg hadde sutten i munnen. Og det, når jeg var 2,5, sang jeg Har en tulle med øyneblå. Alle versene, visst nok. Men jeg begynte jo tidlig å synge, men jeg begynte med revy og teater for meg selv på en måte, når jeg var 15-16. Laget egne revyer i bygda og sånn, og så havnet jeg på en måte på scenen i Fredrikstad, ble jo liksom hjemmebanen da. Mm. Ja. Så der har jeg vært mye i Østfold. Også. Men den gaven som du sier er, det er veldig rart at man liksom, det er først nå som jeg tenker veldig på at den har jo vært der hele tiden. Mm. Jeg har jo ikke plutselig begynt å synge nå. Så, men jeg vet ikke. Du har kanskje lagt mer merke til noe? Ja, for du altså, jeg tenker ikke så mye lenger egentlig, fordi at hvis jeg skal synge en sang, så, og det er så befriende på en måte bare gjøre den sangen, den er jo fin som han er, og så skal jeg bare være volumknappen på en måte. Det er jo noen av oss som, eller noen av oss kristne som kanskje har gjort dette med artistlivet til noe syndig og ferdig greie, men det er jo ikke det utgangspunktet. Nei. Du har synget mange fine sanger, du. Ja. Gospelsanger og litt av hvert. Ja, salmer, og jeg har jo sunget masse. Jeg var en jeg pratet med her om dagen som sa at i krigen i Skottland så sendte de musikerne først. Fordi at musikk gjør noe med mennesker. Så de visste jo at de skulle dø, men de gikk først til kamp. Det var jo sekkepiper og sånn. Og noen brukte sangere. Sangere gikk først mot... Fordi at musikk skulle gjøre noe med mennesker. Nå er jo både du og jeg heldige. Vi er jo... Eller kanskje vi skulle vært en amerikaner av og til, for det har vært lettere å synge ikke... Eller kristne sanger, selv om du var en vanlig verdslig artist. Mm. Har du tenkt på det nå? Ja, det jeg føler er jo, det er jo at det blir sterk kost på norsk i Norge. Hvis vi kan liksom legge inn «Oh Lord» og «In the name of Jesus Christ» når vi synger en engelsk sang. Men så fort du synger Herre Jesus Kristus, så jeg tror at det slår hardere. Det er min opplevelse i hvert fall. Og det, men det er klart, amerikanerne synger jo på sitt språk, og vi skal synge på vårt språk. Så det er jo, jeg vil vel tro at når en amerikaner synger
på engelsk til en annen amerikaner, så burde jo egentlig det være det samme som at en norsk artist synger til en nordmann. Mm. Men jeg vet ikke om det er det. Morten, det er jo noe med det livet som har med artistliv og sånn, når du gir hele tiden hjertet ditt. Mm. Og ikke bare du bruker en gave du har fått som sang da, for eksempel, men skrev du noen sanger på den tiden? Som ja, jeg prøvde. jeg skrev noen sanger, både på norsk og engelsk. Men jeg fant liksom ikke ut av... Altså nå i januar, så har jeg i løpet av ganske kort tid så har jeg skrevet 4 sanger. Yeah. Så du fant en ny kode etterpå? Ja, for det var ikke noe tvil om hva jeg skulle skrive om. Nei. Og da kom den ene heter Forever in my heart, den andre heter All I need is you. Ja. Walking down your road er den tredje. Og det handler jo om mitt liv, men det livet som startet i januar i fjor. Mm. Jeg møtte Jesus. Men si meg en ting. Det sa bråstopp for deg. Du hadde ingenting igjen. Nei. Du var tom som østers, og det ble litt alkohol og så videre. Mm. Ikke bare litt. Men. Ja, nei. Problemet var jo... det som ble en av mine måter å holde ut på, da, ja, det var jo alkoholen. Mm. På et punkt så klarte jeg jo ikke å gå på scenen uten. Og jeg var aldri noe... Det var ikke snakk om noe sånn... Fyll? Nei. Men det var det lille som liksom skulle til, da. Og det ble en vane, og så var det sånn en stund. Og så til slutt så blir det på en måte formiddagen veldig kort, for å si det sånn. Ja. Og på et eller annet punkt så skjønner du jo at det her kan umulig være normalt. Men frem til det så har du en alkoholiker gjerne... klarer jo, og langt på vei, altså, sikkert i mitt tilfelle så var det sikkert 3-4 år så klarte jeg å vri det til at det var normalt, da. Ja, men det er jo ikke noe nytt, da. Det er jo typisk hvordan vi forsvarer situasjonen vår, uansett hvordan det utvikler seg. Og så blir jo verden veldig liten. Ja. Og det blir også i vår så lenge at du står på ute. Ja. For da blir det sånn at jeg må. Mm. For jeg skal. Mm. Men midt oppi det her, du har jo ikke vokst opp i noen kristen hjem, eller? Nei, ikke. Men jeg har hatt fra liksom generasjon, altså besteforeldregenerasjon, så var det jo på en måte litt sånn. Altså, min mamma sang jo «Kjære Gud, jeg har det godt for meg» hver eneste kveld. Ja, flott. Så det har jeg jo med meg fra barndommen. Ja, ja. Men det var ikke noe sånn veldig... skjematisert kristendom i familien, det var det ikke. Men jeg føler absolutt at jeg fikk muligheten da, fra jeg var ung. Mm-hmm. Og jeg gikk på søndagsskolen, og jeg fikk toppkarakter i kristendom på barneskolen. Ja, betydde det noe for deg da? Ja, det gjorde det. Altså. Det, det gjorde det, og jeg har på en måte alltid tenkt at det finnes en Gud. Ja. Men jeg tror på Jesus Kristus, det har jeg sagt i ett år. Akkurat. Vi skal få nærmere litt mer klarhet i det etter hvert, hva som egentlig skjedde. Mm. Men i dag, du har jo kone, du har barn. Mm. Hvor mange barn har du? Jeg har 2 barn. Og... 5 og 9. Ja. Jeg er snart 6 og snart 10, ja, får jeg si da, hvis de ser på. Du var redd kona alle skulle si fra når du kom hjem. Mm. Ja. De følger veldig mye på datorer. Mm. Men det å, du har en familie, du har også en kone som står på. Mm. Vi har jo blitt en kristen familie. Barna mine er... Jeg gikk fra bordet en dag, og så sa jeg tusen takk for maten i Jesu navn. Og så kom han på 9 år bak meg og sier tusen takk for maten i Jesu navn. Og så kom han minste bakerst. Og så tittet han på oss, og så stoppet han opp, så foldet han hendene, og så sa han takk for maten, Gud. Det er herlig, og sånn. De tar imot med åpne armer. Og jeg er ikke sånn formanende der, men jeg forteller hva som er riktig utifra meg. Og så må jo dem få lov å
Du skal synge en sang for oss nå. Hva heter den? Den heter When I Cry. Du skal få lov til å gjøre deg klar og gå til den som venter på deg der borte, som skal spille. Og vi er jo selvfølgelig veldig kry for dette her. Det, på piano så har vi Ragnhild Setren, eller Kinst Setren, som hun heter. Og hun, utgangspunktet skal vi også få høre henne litt senere, men er daglig, holdt jeg på å si, organist i kirken også. Så det blir svært spennende. Vi får høre Morten synge for oss. Men for deg da, som sitter hjemme og er kanskje artist, du også har stått på døgnet rundt, blitt sliten, alt det her. Hør nå her. Det går an både å gi livet ditt til Gud, og komme dit, og så begynne å praktisere. Kanskje du får en, eller du får da en nytt liv, men også en ny giv i livet, til å kunne gi kanskje, og bruke stemmen din på en helt ny måte da, for vår mester og herre. Og ikke bare det, du kan jo synge om natur og andre ting, for det om du blir frelst og kan synge vanlige sanger. Vi må ikke tro at den som er en kristen bare skal synge om Jesus, men vi kan få lov til å formidle gjennom sang også da. Så Gud velsigne deg til å ta et nytt, nytt, ikke sant? Ja, se på livet ditt på en ny måte. Du har løsninger dersom Gud får livet ditt. Skal vi se her. Jeg lovte nå serien at vi skulle få historien din. Og hva skjedde? Altså, midt i din desperasjon, du blir desperat etter å få fred og få noe nytt inn i livet ditt og alt det her, så måtte du stagnere dette alkoholforbruket som ble normal i din dagligdags situasjon. Du havnet på et sånn form for avrusnings- eller sentergreier. Ja. Altså, altså, det at jeg kunne jo ikke redusere. Nei. For det måtte bort. Ja. Og det prøvde jeg på alene. Det er utvilsomt det verste jeg har opplevd. Jeg ble veldig syk. Ikke sånn... Altså, jeg tror at jeg tenker et 95 år gammelt menneske med sterk revmatisme. Jeg tror jeg så ut sånn. Når jeg skulle på do på morgenen, det var, ja, det er jo bra å kunne le nå. Ja. Men sånn var det altså, og det var helt forferdelig. Og jeg husker det, jeg sendte melding til kona mi at det her går ikke. Jeg klarer ikke. Samme hvor mye jeg vil, det har ingenting med viljestyrke å gjøre. Men jeg er lenka fast, altså. Og da snakket jeg med min kjære sangpedagog, som jeg har vært hos i 14 år. Så hun har jo følt meg omtrent hele mitt voksne liv, hele min artistkarriere da. Og vi, litt kort fortalt, hun fikk meg til å være med og be trosbekjennelsen, lese trosbekjennelsen sammen med hun. Det var i slutten av september for 1,5 år siden. Og rett etter det, så tok jeg kontakt med, jeg hørte på radioen, har du alkoholproblemer? Ring oss på Kildevangen. Og det gjorde jeg, og kunne komme inn med en gang, men jeg ville feire jul med familien min. Så jeg fikk plass fra 3. januar. Så jeg gjorde det sånn da. Ja. Men prosessen med at på en måte Jesus nærmet seg, det skjønte jo ikke jeg da. Men jeg tror veldig på at det på en måte begynte der. Jeg var så langt, jeg var under parketten. Jeg var både fysisk og psykisk, så var jeg helt ferdig. Brent lys i begge ender og alle disse klisjeene. Og akkurat da klarte jeg å gjøre det som jeg egentlig innerst inne kanskje har ønsket meg at jeg kunne klart for 7 år siden. Eller 5 år siden. Men når jeg var helt på bånd, så plutselig kom det styrke til å gjøre dette her. 3. januar reiste jeg fra familien min. Og var da
på Kildevangen behandlingssenter i en måned. Og der følte de 12-trinnsprinsippet, som egentlig kalles Minnesota-metoden. Det sikkert noen alkoholikere som vet hva jeg snakker om nå. De 12 trinn. Ja. Trinn 1 handler om alkohol, rusmidler. De 11 neste har ingenting med det å gjøre. Men dette her var ikke noe kristent sted, men et åpent sted. Så jeg dro jo ikke dit for å bli kristen. Overhovedet ikke, ikke det at jeg hadde motforestillingen, men det var ikke i tankene mine i hele tatt. Så jeg dro opp dit, og litt kort fortalt igjen, så skulle vi da, vi jobbet med trinn 1 og trinn 2, og så på trinn 3, så er det noe som heter tredjetrinnsbønn, som står i storboka til A. Så, eller til Kildevangen. Og så skulle vi da lese denne bønn, og så sier terapeuten min til meg at du som er kunstner, kanskje du vil skrive en bønn selv? Og det gjorde jeg. Og den skrev jeg på nettsiden min, og den handler da om, i veldig korte trekk, så ba jeg da sammen med terapeuten min, kjære Gud, vær så snill og tilgi meg alle mine synder, og vær så snill og gjør meg til den du har ment jeg skal være hele tiden. Og så var jeg ikke friskere enn at jeg husker ikke om det var den kvelden, eller om det var kvelden etter. Men da satt jeg alene inn på rommet mitt, og bladde i noen papirer fra kurs og ting vi hadde vært på. Og så plutselig så et rom som var mindre enn her, men plutselig så fylte på en måte rommet seg med en følelse. Det jeg har hengt meg på er godhet, takknemlighet, kjærlighet, fullkommenhet, alle disse hetene. Det var mange av dem. Men det var 100% rent alt som var kjærlighet. Det kom inn i hele rommet. Hvis jeg skulle tenkt tegneserie, så var det akkurat som en sånn stor luftsprøyte som noen fylte inn i rommet. Og så kjente jeg det sånn datt pent på plass i hele meg, og så forsvant akkurat som det som var til overs. Det forsvant ut igjen, uten at jeg kunne se noe, ta på noe, ingenting, men det var den veldig bestemte følelsen. Og den følelsen, den har jeg hatt hver eneste dag, siden da. Vi skal høre mer både om følelser og det som godt er. Nå begynner vi å bli oppmuntret her, for vi skjønner at Jesus var på besøk. Det å be en sånn enkel bønn kan sette deg fri. Vi skal møte en annen som er fri, Jan Sigves Sele, som jeg møtte borti nesten på Bryne på Vestlandet. Og jeg fant han i Ebenezer, så vær så god. Nå hørte jeg dere synge her på Ebenezer. Ja, det, ja. Hvor er vi igjen? Vi er på Ebenezer i Verdalen, på Klepp, i Klepp kommune. Og det betyr at vi er på Vestlandet? Vi er på Vestlandet, i Rogaland kommune. Her har dere møter og ulike treff i menigheten? Ja, her er møter hver søndag formiddag klokka 11. Der er junior på fredag, ungdomstreff på fredag etter junioren. På torsdagen har vi barnetreff. Siste lørdagen i måneden så har vi en lørdagstreff. Og det er en misjonsgjeng, noen damer som møtes. Ja. Så det er en svært aktiv menighet, flokk? Det er en aktiv flokk. Vi er ikke så mange, men de som er, de vil. De vil noe fra Jesus, og de ønsker det. Og så ser jeg at dere synger også de gamle sangene her, ikke bare nye. Ja, vi tar sanger som treffer oss i hjertet, og de vil ofte treffe andre i hjertet. Og så er det sånn at de fleste kan høre den musikken, den spiser den for alle. Litt sånn. Jeg skjønner at du tenker alltid formidlet til andre. Hvordan ble du en kristen? Jeg har for så vidt alltid vært en kristen. Jeg har vokst opp i denne menigheten. Dette er mitt åndelige heim. Jeg var en tur til Lillehammer. Jeg tok et fagbrev som kokk, og der, som jeg sa på møtet som jeg hadde i dag, havnet jeg litt ute i verden. Men så fikk jeg lov å rekke en hånd ut, og Jesus han tok meg tilbake igjen. Er du glad i Visjon Norge? Ja. Jeg er det, jeg kikker på det, og ja, følger med av og til.
når jeg får tid. Ja, jeg skjønner at dere aktive, så det noe vi forstår. Hva det sterkeste du opplevde, broren? Det må være den dagen jeg fikk lov å komme tilbake igjen. Det står som en god opplevelse i mitt liv. Det andre må være de bønnesvarene som Herren gir meg, har gitt meg opp igjennom. Et som jeg husker konkret spesielt godt, det var vi var ungdommer, jeg og kona hadde nettopp gifte oss. Pengene de strakk egentlig ikke til. Vi hadde fått forespørsel om å reise til Høstlandet på en leir i en påske, eller hva det var. I alle fall så kostet den turen 3000 kroner. Det var 3000 penger som vi ikke hadde. Rett før denne fristen for å betale gikk ut, så dumpet det 3000 kroner ned i postkassen. Og det er herlig. Vi fikk lov å reise på tur i sammen med resten av gjengen. Det var fantastisk. Det er når vi begynner å legge merke til hva han har gjort og hva han gjør, så kan vi få en sånn lang liste å takke for noen av hver, tenker jeg. Ja, da er listen så lang at da blir vi ikke ferdige her i dag. Lykke til her på Ebenezer og i systemet ditt. Mange tusen takk. Det har vært en fantastisk reis, og menigheten er på vei dit Gud vil han skal være. Ja, det var søndag formiddag dette her som det skjedde, hvor jeg møtte denne karen Jon Sigve Sele. Vi er så heldige. Morten Gjerløv Larsen sitter her ennå i sofaen. Og Morten, du fikk dette møtet, eller i hvert fall, det var som freden kom inn i hjertet ditt og i hele situasjonen din. Fra da av var det en form for snuoperasjon. Hva sa kona di? Altså, vi snakket ikke så mye akkurat da, fordi at vi skulle fokusere på hvert vårt. Hvis det var et sted jeg virkelig skulle være egoistisk, så var det den måneden der oppe. Så det, men etter hvert da, så har vi jo selvfølgelig pratet masse. Og du vet at når du lever sammen med et annet menneske, som har en så utrolig sterk og klar opplevelse av den hellige ånd, da, så gjør jo noe det med et annet menneske også, selvfølgelig. Og den energien som på en måte som ja, mennesker rundt oss har sagt at det er helt annerledes enn før. Og så det er klart, kona mi, vi har jo alltid fulgt hverandre, men hun er jo også en åpen kristen nå. Det er jo sånn at det er ikke lenge siden du ble frelst. Nei. For å ta et halvt minutt på det. Mm. Cirka et år? Ja. Det skjedde midt i januar i fjor. Yeah. Så, men som jeg har sagt, jeg har lært mer på det ene året enn de 36 årene før. Yeah. Så det er du skal begynne å gjøre deg klar til en ny sang, og da skal du synge en sang som heter Hjerteslag. Tror du skal få lov til å gå bort til Ragnhild, som også da sitter klar for å spille på piano. Vi skjønner at Gud er ikke først og fremst avhengig av store møter for at folk skal bli frelst, men han er avhengig av et hjerte som lokker han inn. Og det er det som du og jeg skal huske på fremover, hjertet vårt. Vi åpner det for han, og gir han anledning til å komme inn. Ikke sant? Skal vi du og jeg be en enkel bønn sammen? Ja. Da kan du be efter meg. Kjære Jesus, kom inn i mitt hjerte. Kom inn i mitt hjerte. Tilgi meg alle ting. Amen. Og du sa, det holdt. Han har flyttet inn. Ja, dette var godt. Ja, det er godt å høre når folk gir hjerte i sangen. Vi skal møte dem efterpå så, efter at vi har hatt en liten pause herifra. Det er jo så at
tida går veldig fort i godt selskap, men jeg har lyst til at vi skal snakke litt mer med han, så han kommer, han skal få komme hit litt til. Det som er at jeg er så heldig at vi skal ha en møteserie neste helg. Og det er på Stathelle utenfor i Bamble, utenfor Brevik. Og der skal vi flere stykker stå på. Som du ser, Rutvedt Grendehus kaller vi det. Bamble ligger dette her. Bamble Rutvedt Grendehus. Det ligger rett ved den bensinstasjonen der etter tunnelene. Og da er det jeg som skal stå på der, sammen med Allan Nilsson og Alf Dagfinn Hovland. Dette blir startet på en fredag, ikke sant? Og går også lørdagen og søndagen. Og vi har da flere møter på, vi har to møter på lørdag og to på søndag. Du er hjertelig velkommen selvfølgelig, altså denne møtekampanjen 13., 14., 15. februar på Grendehuset Rutvedt, eller i Bamble. Så da er du hjertelig velkommen. Ja, Morten, hjerteslag, det er det vi erkjente du gav oss før du gikk bort og sang. Vi fikk noe av hjertet ditt, konkret. Jeg tenker, hva har det påvirket hele familien din, dette her, at du har blitt en kristen? Ja, jeg... En måte å svare på det på er at jeg husker kona mi og jeg satt og pratet om både familie og venner da, og naboer, og hvor kona mi sa til meg, har du lagt merke til at det er akkurat som folk liksom er, det er ikke det at de ikke var vennlige mot oss før, men det er akkurat som de er enda vennligere mot oss. Og så sa jeg plutselig at, vet du hva, jeg tror faktisk de er akkurat som de har vært, ja. Men jeg tror vi har forandret oss. Og jeg vet ikke om det er riktig, men jeg tror ikke at de plutselig forandret seg. Hvorfor skulle de det? Men jeg vet jeg har forandret meg. Så det må jo ligge her. Ikke på alle dem rundt meg, tenker jeg, først og fremst. Så du så grasset var grønt, altså? Ja. På en spesiell måte. Ja, det er, du ser ting på en annen måte. Det er helt sånn... Det er jo egentlig til å bli rørt av hele... Nå er jeg litt forkjølet, så jeg høres litt sånn rørt ut. men det er... Og jeg møter folk, ja, går det bra? Det er jo sånn vi sier, how are you? Ja, går det bra? Og hver gang... Jeg tror hvert eneste menneske som har spurt meg nå senere tid, så har jeg sagt, vet du hva? Jeg er så glad for at jeg kan svare ja på det spørsmålet. Og det er takket være Jesus. Det er ikke meg. Så bra. Også, men det er jo ofte en klisjé for oss også, for vi alle sier at vi har det bra som regel. Ja. Ja, for at jeg møtte en... Man sier jo det. Ja, går det bra? Og det gjorde jeg. Og så plutselig en dag så møtte jeg en menneske som sa, ja, går det bra? Nei. Og, du vet jo ikke hva du skal svare. Nei, jeg må gå nå. Men, for at man sier jo sånn. Men egentlig så går man og ljuger. Ja. Ja. Så vi trenger kanskje være litt mer ærlige. Kanskje vi kan bli litt mer sosiale. Ja. Jeg husker sønnen min snakket om... vi snakket om Bibelen, og så sa han de siste skal bli de første. Og så sa han, hva betyr det, pappa? Og så svarte jeg, vet du hva, det tror jeg du vet bedre enn meg. Det var det første som datt ut av meg. Og jeg vet enda ikke helt hva som skjedde der, men de siste skal bli det første. Hva betyr det, pappa? Det tror jeg du vet bedre enn meg, gutten min. Det er rart. Ja. Hvor kom det fra? Ja, ikke sant. Nå er det noe med de små barna også, da. De kan komme til å overraske oss veldig mye fremover. Vi skal straks gå i reklame her, så vi får høre mye mer efterpå. Men dette her, nå er det jo sånn at du er vel handlesjuk, så kan du følge med på det. Mens tida går nå, ja, vi er tilbake straks igjen. Vær så god.
Ja, her går det unna. Vi sitter med Morten Tjervel Larsen og får en fantastisk historie som er både varm og god og gir håp for deg som er midt i en situasjon hvor du kanskje trenger å komme videre i livet, og du har sett virkeligheten med livet, og du trenger egentlig å bli frelst. Ja, da er det veien. Si enkelt ja til Jesus. Om du er artist, så ikke glem det at det går an å være frelst å være artist. Jeg tror vi skal hive vekk alt det religiøse rundt dette systemet her, sånn at vi kan frigjøre en ny type artister som er fri til å synge om natur og vanlige sanger, men kan levere en skikkelig appell på slutten, hvordan det går an å bli egentlig en kristen. Vi trenger artister som lever for Gud. Så bare reis deg som aldri før. Ikke vær redd for å bekjenne. Men det går an å bruke huet underveis, og vi slipper å bli slått av banen. Tilbake til denne flotte Morten som sitter ved siden av meg her. Du har også en hjemmeside, Morten. Og så holder du akkurat på nå med å gi ut en plate. Ja. Hva er på gang? Der har vi hjemmesiden din. Og hva skjer? Nei, alt dette her har jo skjedd på dette året. Jeg har sunget i 20 år, og nå skal jeg spille inn plate. Jeg vet, helt ærlig, så vet ikke jeg hvordan dette her skal falle på plass. Men jeg skal spille inn plate, og det, jeg har begynt å skrive låter. Det kom jo flere låter på kort tid, og jeg skal gjøre noen som eksisterer allerede. Jeg ser at du har en forberedelse, for her har du vært innom avis, og de skriver om deg, og plateklar for sommeren. Ja. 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 Du får oppmerksomheten, du. Ja, det... Men jeg det virker liksom bare så riktig nå, da. Og jeg har aldri turt, nå tør jeg. Men jeg må bare stole på at ting faller på plass, sten på sten. Jeg skal i hvert fall gjøre det jeg tror at jeg har blitt satt til å gjøre. Så får vi se hvordan det blir. Når det blir stresset og stunder, så har jeg en egen liten bønn som er veldig fin å ha med seg. Som jeg vet også mange som egentlig ikke er kristne bruker. Yeah. Mm. Sinnsrobønnen. Yeah. Den er veldig bra. Gud, gi meg slik sinnsro at jeg formår å godta de ting jeg ikke kan forandre. Mot til å forandre de ting jeg kan. Og forstand til å se forskjellen. Wow. Den er ganske sterk, og jeg vet den har hjulpet mange, mange mennesker. Det å klare å virkelig ikke bare si til hodet sitt at «Nei, jeg blir ikke irritert lenger. Nei, jeg bryr meg ikke om sånn lenger». For det, jeg gjorde det, men jeg var jo så anterert og oppjaget. Men jeg prøvde å overbevise meg selv om at «Nei, jeg blåser deg». Men plutselig så skjer da dette her. Og nå, ikke at jeg blåser i det, men jeg kjenner at det jeg ikke kan gjøre noe med, det plager meg ikke. Og jeg har ikke jobbet for det. Altså det er han som har gjort. Men jeg sa, jeg får, er du der, så vil jeg her og nå si tusen hjertelig takk. Og jeg er ikke en millimeter i tvil om at Jesus kom til meg. Ikke i tvil. Det kan ikke. For meg så er det sånn, jeg sa til kona mi en gang at si til hvem som helst at han kan lete over hele kloden i 19 døgn. Jeg skal sitte våken hvis han kan komme til meg med det menneske som kan gjøre det med meg som har skjedd med meg. Du finner ikke det menneske. Det er ikke en menneskelig makt som har gjort det med meg, som har skjedd med meg. Sånn, nesten som et knips for meg var det jo en lang prosess, men når det først skjedde, så pang, så var det der. Som jeg sa, jeg skulle på avrusning. Jeg skulle bli lagt inn på en klinikk og lære å leve rusfri. Det var det jeg skulle, og det var det vi snakket om. Det var ikke noe andakt, det var ikke noe ta imot Jesus, så kommer alt dette her til å gå bra. Men den bønnen da, som jeg skulle skrive, der valgte jo jeg å si kjære Gud, vær så snill og tilgi meg mine synder og gjør meg til den du har ment at jeg skal være hele tiden.
Moses vandret i 40 år. Jeg fikk vel 10 år da, med glass i handen. Men jeg ikke i tvil. Det kan ikke. Og som en som jeg møtte for ikke så lenge siden, sa til meg, han hadde også blitt kristen i voksen alder, så sier han, det var han jeg lærte å svare, for den kommer, den har sikkert du opplevd også, at du sånn, verbalt sett får den. Hvorfor er du kristen? Og da svarer jeg, hvorfor ikke? Det er rett. For det, og som han sa, hadde jeg det bra før? Nei, har jeg det bra nå? Ja. Hvorfor gå tilbake til sånn jeg hadde det? Og hvis det i tillegg er en evighet der etter det, så tusen takk. Ja, dette var flott å høre av dere. Du må fortelle hele navnet ditt selv, du. Jeg heter Ragnhild Sætren. Ragnhild Sætren. Du skjønner at jeg sa bare det ene navnet ditt først. Derfor så synes jeg... Men du var ganske nærme, for jeg het det før jeg gifta meg. Oh, ja. Og så bytta jeg for halvannet år siden, da. Ok. Ja, nå spiller du med Morten her. Jeg ser at du er i farta. Du kan jo alt. Du har jo lært å spille også. Ja, jeg begynte å spille når jeg var 6 eller 7 år. Ja. Og så har jeg gått og lært hele tiden etter det, og gått på musikkhøyskolen for å bli organist. Du spiller i kirka? Ja, jeg jobber i en kirke i Fredrikstad. I Borge kirke. Hvordan kjenner du på det når du er i en begravelse? Hvordan er det å spille i en begravelse? Si da at det er lite barn som er død. Hvordan forholder du deg til det som har skjedd? Sånn? Hvis det er for barn eller unge, eller sånn, så synes jeg det er veldig trist. Nå er det heldigvis mest eldre. Ja. Og det er jo på en måte livets gang. Og det er veldig fint å få være med i en sånn setting og håpe at man kan bety noe for familien og spille noe som de kan kjenne at det er godt å høre på. Det er i hvert fall ønsket. Men nå er det vel ofte sånn at orgelet står lenger unna, sånn at det blir en distanse. At du leverer kanskje fra øverste etasje. Det er jo litt forskjell. Men, ja, det er jo står stort sett oppe på galleri. Ja. Men det høres veldig godt ned, da, så da får vi tro at vi får med seg det meste. Ja, du har vokst opp sånn, som en kristen nesten. Ja, jeg vokste opp i en kristen familie. Og har vært veldig mye med på bedehuset fra jeg var helt liten. Så foreldrene mine er aktive på bedehuset og i kirka. Hva har det betydd for deg? Det har betydd veldig mye. Jeg har kanskje ikke noen sånn enkelt opplevelse, sånn som Morten har, av at liksom, men jeg har liksom mange opplevelser av at det har vært veldig godt å være kristen. Godt å kjenne Gud, og godt å vite at Jesus er min frelser og min venn, og at jeg kan snakke med ham om alt det jeg tenker på og det jeg ønsker. Det har liksom fulgt meg gjennom hele livet, og det synes jeg har vært veldig godt. Han hører når du ber, eller? Ja, jeg synes det. Det er jo ikke alltid man får svar sånn en gang, men ja, jeg vet at han er der, og at han hører. Mm. Hva betyr det for deg å spille? Ønsket er jo at jeg kan spille for Gud, holdt jeg på å si. Jeg spiller jo fordi jeg synes det er gøy også. Men det må man jo tro er en gave, og at man skal like det man holder på med. Men så ber jeg jo ofte til Gud om at han skal gi meg tips hvis jeg kan spille et eller annet som kan bety noe for noen, eller ja, det er jo et sterkt ønske om å tjene Gud gjennom musikken. Men er det noen gang du bare kjenner at yes? Da du begynner å flytte litt i... Ja, det er jo det. Noen ganger hvis man spiller sammen med andre, er det jo ekstra gøy ofte å kjenne at samspill fungerer. Og... Mm. Eller hvis jeg bare spiller tilbedelsesanger til Jesus, og bare det å få lov til å tilbe Jesus er jo veldig... Det er jo noe av det fineste man kan være med på. Mm. Men for meg som ikke kan, jeg kan litt, men jeg kan ikke spille piano. Jeg kan klunke litt i C-dur og sånn. Jeg har spilt trekspill og spilt dans der faktisk med det, men
jeg kan liksom ikke alle durene og sånn. Når du spiller i alle de forskjellige blå durer og andre durer, det er jo litt vanskelig. Ja, det er jo hvis det blir veldig mange kryss eller B-er, som det heter, ja. Så må man jo konsentrere seg litt ekstra. Det, ja. Men når du leser noten og sånn, blir det helt naturlig at du legger fingrene i forhold til det, liksom? Ja, det spørs jo litt hvor vanskelig det er. Noen ganger må jeg øve en del på forhånd. Men andre ganger, hvis det ikke er så vanskelig, så kan jeg jo lese de notene som står. Ja. Vi skal møte en kjekk dame som også er glad i å synge. Hun heter Ann-Kristin Sele, og jeg møtte henne da på Ebenezer borti utenfor Bryne der. Yes, her kommer hun. Synger? Ja. Jeg elsker å synge. Det gir meg så masse. Ja, det å synge lovsang for Jesus og sånn, det er det beste som finnes. Dere synger ulike tekster og ulike sanger, da? Ja, det gjør vi. Vi varierer litt ifra lovsang til, og så har vi litt country-sanger, og så har vi litt sånn skibolett innimellom, og ja, det varierer. Så er det noe for alle. Og så jobber du med barn? Ja, jeg jobber i barnehage. Mm, så det er veldig kjekt. En kristen barnehage. Så heldig de barna her som får litt attåt. Ja, det er herlig å få lov å fortelle om Jesus når jeg er på jobb, og kan ta med meg overalt, vet du. Så det er så godt. Har du vært en kristen hele livet ditt? Ja, jeg har jeg vokste opp i en heim som der mor og far ikke var kristne. Men så fikk jeg lov å gå her, for det var noen som tok meg med. Og så hadde jeg en onkel og en morfar som tok meg med på søndagsskolen. Så jeg har fått lov å bevare Jesu hjerte. Så kom mor og far med etter hvert, og ja, på et teltmøte. Ja. Så bra. Vi ser på Visjon Norge. Ja, det er henne innimellom. Så setter vi det på, og det er herlig. Med gode sang og få det inn i stova. Ja. Du er så glad i sang at det er det det går mest på. Skjønner jeg, barna sang her litt for deg i dag, og du sang, og din mann sang, og... Ja. Ja, det er det som er med og gir meg masse og holder meg oppe. Og hvis jeg har en tung dag og setter på en god CD, så er det halleluja i stovet. Ja, så det er herlig. Hva vil du si til folket som ser på? Jeg kan fortelle det at, eller si det at Jesus er noe av det beste som jeg har opplevd, og at de må få lov å kjenne det selv i hjertet, at han er der. Han vil at de skal ta imot de som ikke tror. Og det, de vil aldri angre på det. Nei. Nei, det er budskapet det. Jeg tror aldri du vil angre om du nå tar imot Jesus i hjertet ditt. Kanskje den enkle bønnen nå kan hjelpe deg for hele livet ditt. For andre. Ønsker å be bare en kort bønn. Jeg tok en liten en i sted. Jeg kan ta en til for deg nå. Som allerede har møtt noen som har møtt Jesus. Jeg gjorde det på en fyllefest. Hjembrent apparatet stod på om og gikk. Og det var i den settingen som jeg ble en kristen. Hvor en sa jeg kunne få noe som var sterkere enn hva hjembrent apparatet kunne gi meg. Og vet du, at det fikk jeg den kvelden. Mens han synger et par gamle bibelske sanger der han som kom innom, en som heter Petter Ludvig, en reisende kar, så faller jeg i gulvet, for det kommer en atmosfære så sterk som tar livet av meg der, og jeg bare blir liggende på gulvet og roper om frelse. Med en gitar jeg hadde lagt fra meg på veien ned, fordi jeg hadde sittet og spilt sammen. Gud virket der, på samme måte som han virket da Morten kom opp til dette stedet, hvor han trengte å bli avruset. Du skjønner, vi behøver ikke være alkoholike for å bli frelst. Ikke sant? Skal vi be en enkel bønn? Ja. Be efter meg nå. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg kommer til deg i denne stund. Jeg kommer til deg i denne stund. Jeg åpner hjertet mitt helt for deg. Jeg åpner hjertet mitt helt for deg.
Og jeg ber deg, kom inn og frels meg. Og jeg ber deg, kom inn og frels meg. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk for du nå flytter inn i hjertet mitt. Takk for du nå flytter inn i hjertet mitt. Amen. Yes, han kom inn, uansett hva du kjenner eller føler. Her sitter jeg med Ragnhild, som har spilt for oss sammen med Morten. Og Ragnhild Seteren og Morten. Dette her som vi gjør nå, dere trives i det. Dere er litt sånn som fisken i vannet når de får gjort det dere gjør nå. Ja, det er det. Kan bli her noen timer til, hvis det. Ja, her har jeg det veldig. Den roen du snakker om, det er helt riktig, altså. Det er veldig bra. Men det å gjøre det som man har i hjertet sitt, ja. Det er det de alle lengter efter, når vi har en gave vi kan bruke, og vi kan bruke den. Hvordan, Ragnhild, du har jo vært i game i noen år. Mm. Jeg har jo spilt piano helt fra jeg var liten, og liksom begynt å tenke på å jobbe som organist allerede når jeg var 14-15 eller noe sånt. Og så gikk jeg 2 år og studerte, og så gikk jeg på bibelskole, en disippeltreningsskole i ungdom i oppdrag et år. Og da var jeg skikkelig sånn på søken med Gud, hva er det du vil med livet mitt? Og jeg husker jeg, spesielt en kveld, så følte jeg at Gud bare sa at du skal tilbake og studere, og så skal du jobbe som organist. Og det var liksom så deilig, for det var jo det jeg egentlig hadde lyst til, og det var jo sikkert det Gud hadde lyst til at jeg skulle også. Så deilig å liksom få den bekreftelsen fra Gud på at hva han hadde tenkt da. Ja. Men det er jo viktig, den her bekreftelsen. For det setter oss liksom i en spesiell situasjon. Han kjenner meg jo. Mm. Han vet jo om meg. Så bra. Mm. Vi skal få et intervju med en kjekk kar. Og jeg var i Tabernakelet i Skien. Og der møtte jeg Ole Holmen. Og han er jo en av de som har dratt i lass i annerledeskveldene som vi var med å starte for mange, mange år siden i Tabernakelet. Jeg var med en av de der, sammen med kona mi og et par ektepar til. Vi begynte med noe på mandagene, og mandag pleier jo ikke å være møtekveld, men det ble det der. Og der samles det at det er et sosialt møte med sterke appeller og så videre. Jeg var der forrige mandag, og her snakker vi med Ole Holmen, som er en av dem som drar i lasset der. Vær så god. En og en gang er du på annerledeskveld i Tabernakelet. Det har blitt noen gjennom året. Jeg har holdt på i 14 år nå. Ja. Jeg var jo med deg da vi startet her. Ja, og det ser ut at dette her er noe som på sin Gud har behaget. Da. For det har jo vokst og utviklet seg. Så vi har jo vært over 100 i snitt faktisk. Det er på mandagene. Det er på mandagene, og så er det lavterskel. Her kan folk komme inn. Kanskje om de er redde for å komme på en gudstjeneste litt høytidlig opp og sånn, og sitte og se folk i ryggen, så kan de komme ned her, få et varmt håndtrykk, kanskje en klem, og sitte her og prate og sånn i pausa, og få god tradisjonell sang og musikk som folk setter pris på. Det er jo hoveddelen godt voksne, men det er åpent for alle da. Du er glad i Visjon Norge? Ja, det er klart, og jeg regner jo med at du sender dette på Visjon, som går ut til alle. Jeg ser at du er der og har fine programmer og mange andre, så det er veldig mange rundt om som er her på kvelden også, som setter pris på Visjon Norge. Du jobber jo også for Evangeliesenteret, som da også sender der. Ja da, Evangeliesenteret. ESTV er jo bra TV på Visjon Norge. Jeg jobber ute på avdelingen nå som er nyopprettet i Porsgrunn. Inntaksavdeling der ute, og der følger vi jo med på Visjon Norge, vet du. Der får beboerne se på god TV, god kristen TV. Hva vil du si helt til slutt til folket? Den som søker Jesus, han får
noe godt i livet sitt. Og det synes jeg alle mennesker skulle benytte anledningen, for Jesus sier, kom til meg alle dere som strever, og har tungt å bære, jeg vil gi dere hvile. Og den hvile, den kan alle få tak i. Ja, jeg fikk et spørsmål av Lene Møhan, som da filmet den kvelden der, hvor hun spurte følgende, hvorfor finner du noen som er så høye og så mye høyere enn deg? Ole var en av dem. Ja, det var ikke så, det er ikke så greit for en som er litt kortere å filme alltid. Men det gikk bra. Vi fikk det med oss. Jeg sitter fremdeles med Ragnhild her og med Morten som har spilt og synger for oss. Og vet du at jeg har mast på dem. Og litt senere skal vi få en ny sang av dem. Men det blir senere. Jeg har mast litt. Stemmen hans bare kvikner til mens han sitter her i studio nå, vet du. Sånn er det, Morten. Ja. Ja. Det er det. Du er på rett sted. Mm. Det er bra. Dette her, å ha med deg sånn... Du hviler deg jo veldig på en som spiller med deg. Mm. Og her tok du tak i Ragnhild og sa, kom her, nå må du være med på Visjon Norge. Mhm. Hvordan er det å legge hele ansvaret på organisten sånn? For du har jo ikke noe annet enn sangen din, og så står du der. Nei, nei det er jo veldig sånn nedstrippet på en måte. Det som er fint da, er jo at hvis det skjer noe rart, så later jeg som det er hennes skyld. Nei, det var hun som spilte feil. Nei, da, jeg gjør ikke det altså. Men det var litt sånn tilfeldig at det plutselig var Ragnhild og jeg som... Ja. Men Ragnhild, føler ikke du et veldig spesielt ansvar så lenge at du sitter der alene og egentlig styrer Lasse hans? Nei, jeg tenker egentlig ikke sånn. Jeg tenker bare at jeg sitter og spiller og koser meg. Ja. Og så må jeg nesten benytte sjansen til å si at i den kirka jeg jobber, i Kjølstad kirke, så får vi besøk av Morten og kona hans 15. mars. Ja. Sammen med et voksenkor som jeg leder og et annet kor som skal synge på konsert sammen da. Så det blir veldig gøy. Og den kirke ligger i? Den ligger i Fredrikstad, nærmere i Borge, da, en del av Fredrikstad. Ja. Si den datoen en gang til, så kan folk som bor der være kommet ja. En tur. Det er søndag 15. mars klokka 6 ja. I Kjølstad kirke. Så bra. Så det handler om kona di. Mm. Ja. Synger du alle typer sanger hun synger? Du har jo synger Michael Jackson litt av hvert, men... Ja. Jeg har nok gjort det har vært veldig mye sånn pop-rock sang da. Kona mi er sånn hvis du for eksempel kan tenke på Gabriellas sang fra den filmen som heter Så som i himmelen. Ja. Flott sang med Lene Sjøholm. Ja. Det er veldig min kone. Okay. Ja, flott sang sånn, som er litt sånn pop-musikal retning, sånn, ikke sånn veldig klassisk, men ja. Fortellende tekster. Og, ja. Mm. Ja. Vi skal møte Sverre Reiersen. Egentlig har jeg kjent han i mange, mange år. Sett han bli frelst. Og fra å være en som ikke du hadde lyst til å møte vanligvis, så ble han en person som du bare ble glad i når du møtte han. Så her kommer han, og så det skjedde i tabernaklet. Jeg fikk hilse på han igjen. Hvor er du her nå? Nå er vi på annerledes kveld på tabernaklet. Det er menigheten min, vet du, og her koser vi oss. Annerledes kveld er annerledes, det? Det er litt annerledes enn vanlige møter, ja. Det er litt jordnært, og her kan de ramle rett inn og være seg selv. Du jobber med å få folk frelst? Hele tiden, enhver anledning. Vi bruker alle midler, og det er oppover... Det vil si. Alle midler. Det betyr at vi er Jesu forlenget arm hvor som helst, i hverdagen, på jobb, uansett, benytter enhver anledning. Og få fram Jesus. Jeg var på et husmøte for ikke så veldig lenge siden. Da kom du med en helt... Du har akkurat bedt med en sjel. Det frelser deg. Da kom du stolt og ferdig inn. Ja, det er spesielt, vet du, å få... Kontakt med mennesker som er åpne og får bedt de til frelse, det er veldig spesielt. Og jeg oppfordrer enhver til å ta et steg i å våge litt mer i hverdagen
For vi har faktisk noe å vinne her i, her i verden også. Vi ser mennesker gå fortapt hele tiden. Vi trenger å vinne mennesker for Jesus. Vi trenger å be de til frelse, for det er ikke noe hokus pokus. Altså, evangeliet er blitt så gjort så vanskelig, vet du, men det er ikke vanskelig i det hele tatt. Det er Guds kraft til frelse for hver den som tror, når de får smake og kjenne at Jesus er god, så vil ikke ha noe annet. Det går litt, det gjerner litt i starten, men jeg skal love deg, altså, når de får tak på Jesus, sånn som jeg gjorde. Jeg opplevde jo at jeg ble løst og satt frihet nå, ifra noen år ut på galeien, og samme som du, Svein, men du vet, det ble som Obelix, han falt i gryta. Så, han fikk det så han kjente det, og det må vi ha. For når jeg var ute i verden, så måtte jeg ha det så jeg kjente det. Og det så han der oppe, vet du, så han fylte meg sånn at jeg gikk rundt der jeg hadde vandret tidligere, og tok med meg mennesker inn på møter overalt, og fikk lov å se at Jesus gjorde også et verk med de. Så det han gjør for deg, det kan han gjøre med vennene dine også. Så det blir en sånn dominoeffekt, vet du. Vinner du en for Jesus, så kan han vinne en ny en for neste, og så skjer det sånn. Så vær frimodig, broder og søster. Jesus er veien, han er sannheten, og han er livet. Og så er du glad i Visjon Norge. Jeg elsker Visjon Norge, vet du. Jan og ko. Og Jesus. Amen. Hva gjør Visjon Norge ute i huset hjem rundt omkring? Jeg tror de når mennesker. De som ikke er møteinteressert, de som ikke orker å gå på møte, kanskje de som har blitt skuffet av menigheter, de sitter der og så får de Guds ord inn i stua. Og så kan de gå og ta på skjermen eller motta helbredelse midt i stua, vet du. Det er det som er spesielt. Ja, det er spesielt. Det er derfor du kan faktisk bli rørt ved der du sitter. Fordi Helligånden er der. Ja da, jeg sitter fremdeles da med Ragnhild her, som spiller piano for Morten. Og Morten da. Nå har jeg meg så ille at vi skal prate litt, men så skal vi jammen få en sang til. Hvordan valg av tekster som du gjør. Hvordan får du til å velge riktig sanger til riktig tid? Ja, det var det da. Det var et ekkelt spørsmål. Ja, jeg tror at altså det er jo ofte sånn at når noen spør om du kan komme og synge et sted, om det er i en bursdag, eller så prøver man jo å finne ut litt hva liker vedkommende, sånn. Men det er klart at der jeg er nå, så vil jeg jo helst synge kristne sanger. Men jeg skal ikke prakke det på noen. Men som Jesus sier, at du skal gå ut og være kristen. Opp med vinduene, opp med døra. Og der er jeg altså. Så jeg vil liksom, jeg springer ikke og gjemmer meg fordi at jeg har blitt kristen. Tvert imot. Og jeg har all min rett. Som jeg sier, veldig mange rundt meg snakker om hunden sin. Hver gang jeg eller noen andre møter, og da hvorfor kan ikke jeg snakke om Jesus? Hvis jeg må høre på noen snakker om hunden sin, så får de høre på meg snakke om Jesus. Syns jeg. Ja. Og hvis det er noen på Facebook som ikke liker det jeg skriver, så kan de slette meg som venn. Men for meg er det viktig. Og jeg tier ikke. Og det samme gjelder med tekstene, men nå har jeg skrevet en del tekster selv til sanger som kommer. Og da tenkte jeg liksom som så at det er ikke alltid liksom ordet Jesus er med, men den kom jo nå nylig, som jeg sa, at hvis jeg skulle skrevet 4 kjærlighetssanger til kona mi, så hadde jeg jo ikke sunget navnet hennes på alle de sangene. Og det samme synes jeg er lov med Jesus, så lenge det er han det handler om, for meg og for dem som, det er jo ting man sier også, ikke sant, før låta. Hvorfor skrev jeg den? Jo, det er fordi, altså, den ene jeg har laget som heter Walking Down Your Road, det er jo fordi at jeg gikk på den som så ut som highwayen først, og så var det en eller annen som ville ha meg inn på den der smale stien som du nesten ikke så. Men det var der jeg skulle gå da. Og det har jeg gjort det siste året. Ragnhild, du må gjøre deg klar sammen med Morten her faktisk, for nå får dere sjunge og spille for oss en ny låt. Og låten heter...
Den heter Soria Moria. En litt morsom, veldig kort historie at den melodien kommer egentlig fra en musikal fra Fredrikstad, som heter Isfront. Det er kjærlighet på tvers av grenser og under 2. verdenskrig. Men den melodien ble skrevet ny tekst til, og ble gitt ut med Sissel Kyrkjebø som vokalist. Og da hette den altså Soria Moria. Da skal vi høre Soria Moria med Morten her, og med Ragnhild faktisk som pianist. Og flott. Ellers så kan du følge med oss her på Visjon Norge. Og så har vi da denne møtekampanjen som vi skal ha på utsida Bamble. Dette ligger på Rutvet, og det er like på utsida Brevik. Der ligger det grendehus, og vi skal ha møter da 13., 14. og 15. februar. Og det er meg som står oppstilt der, og så er det Allan Nilsson og Alf Dagfinn Hovland. Så 13., 14. og 15. februar må du sette av til å være med der. Til deg da, som kanskje har blitt frelst ved Visjon Norge, ja, så har jeg med meg kameraet ditt, og jeg skal få gjort et intervju med deg. Til deg som også da lengter efter å få et møte med Gud, vi ber for syke, og vi kommer til å være med og betjene deg om du skal komme på et av de møtene der. Det er å drømme. Vi har lov til det. Som kristne så kan faktisk drøm bli til virkelighet. Vi skal ha et flott innslag her med Svein Henriksen. Vær så god. Og det er da fra Stavanger. Nå er vi i hvilket hus? Nå er vi i Evangeliehuset i Stavanger. Og det ligger på? Det ligger på, altså... herlig, Christian Lust, ja. Nå stod det stille litt av etter. Ja. Dere har faste samlinger hvilken dager? Torsdag og søndag klokka 7, begge dagene. Her er det ulike som deltar i møter, og dere har ulike møter... Ja, det gjelder både bibelundervisning og vekkelsesmøter. Sånn som jeg har hatt nå. Ja, kjempebra. Koser du deg nå, eller? Ja, jeg gjør det. Ja. Og så gleder jeg meg. Det var så herlig å høre at det var et menneske som på nytt fikk lov til å innvie livet sitt til Gud igjen. Og det gjør godt. Da er vi glad. Ja, da gleder jeg meg å stå ut og kjenne det. Det er noe som her som gjør veldig godt. Det er liksom det som er meningen. Hvorfor vi er, ikke sant? Ellers ville det vært meningsløst, egentlig. Da kunne vi like så godt reist rett hjem. Ja, det er helt rett. Du har opplevd Jesus på mange måter. Ja, det har jeg. Du har vært lenge frelst. Jeg har vært frelst nå, herlighet, 36 år. Har han vært trofast, det kan jeg synge i. Om og om igjen. Og det er ikke alltid det føles sånn, men jeg har erfart at det er sånn. Det er nok sånn at erfaringen... er større. Visjon Norge har du vært opptatt av innimellom? Innimellom, ja. Du kan si det at jeg ser ikke på det selv. Det må jeg bare ærlig innrømme, for jeg har ikke tid. Det er så mange oppgaver å ta tak i. Men jeg har møtt mennesker som har fått fornyet livet sitt, og blitt åndstøpt, og blitt helbredet. Og, ja, jeg har møtt egentlig ganske mange mennesker som har opp at Gud har vært god imot dem. Og nå har du hele den forsamlingen foran deg, som Visjon Norge når. Ja. Hva vil du si nå da? Jeg vil si, sats alt dere har i denne siste tida på å nå mennesker for Gud. Jesus kommer snart. Det er så mange, mange ting som rører seg. Vi ser konflikter både her og der. Og det raser på så mange måter at til og med innenfor Guds menighet så raser det noen ganger. Djevelen har korte tid. Derfor gjelder det om å nå ut med at Jesus lever, at han er løsningen, at han kan forvandle liv. For det har han gjort med meg, det har han gjort med så mange mennesker som jeg har møtt opp gjennom livet i forskjellige menigheter, forskjellige land. Jeg har reist mange land og møtt
Overalt så møter jeg mennesker som har fått livet sitt forvandlet ved at de slapp Jesus til. Så våg å fortsatt stå på forkynne evangeliet. De gode nyhetene, vet du. Vi slutter ikke, for tida vår er over, med å forkynne Guds ord. Det er noe av det viktigste. Altså, jeg har lyst til å si noe, fordi vi sitter med flotte folk som følger litt av kallet sitt i hjertet sitt, og følger det i forhold til musikk og artistkarriere og videre i livet. Det er viktig at du som har en kallelse, at du gjør det. Du har hjertet ditt. Det er alt for mange i denne tida her som på en måte bare tenker kroner og øre for å nå et visst område i livet sitt, hvor de liksom skal trives og ha det bra. Men det er noe med den kvaliteten som kommer i det øyeblikk du gjør det du skal. For ikke lenge siden, jeg har holdt på med noen folk som jeg møter noen ganger, så sier jeg, husk en ting. At Gud har lagt ned i deg ting som enda ikke har blitt åpenbart, som du ikke har sett enda, fordi ikke du har vært på rett sted til rett tid. Ja, men hva da tror du? Jeg kan ikke preke, sier vedkommende plutselig. Som akkurat det var preken skulle. Men nå skal du høre historien. Akkurat den som sa dette uttrykket der, stilte seg fram i et eftermøte og begynner å vitne om noen hendelser han hadde i livet sitt. Og så sier han etterpå til meg, det var så rart, sånn, når jeg kom frem der og tar mikrofon, så skjer det noe helt spesielt med meg. Det som jeg ikke kunne tenke meg skjer med meg. Og så snakket jeg med to dager etterpå, da han vært innom et annet møte. Og der hadde han blitt stående med mikrofon, så sier han følgende, vet du, at til mer jeg sto med mikrofon, det fikk meg ikke ned derifra en gang, fordi det kom noe over meg øyeblikkelig, og jeg begynte da å preke. Og det endte jo med at han var med hele eftermøtet. Han som ellers ikke du kunne ha fått et ord av, han kunne vitne sånn på Thomasson og med folk sånn, men ikke på en plattform. Plutselig fungerte han i noe han ikke hadde gjort før. Og hvorfor? Jo, for han hadde ikke vært der før. Nemlig. Så det går an å strekke, det går an å strekke deg litt lenger ut imot det som Gud har lagt ned innerst i hjertet ditt. Der finnes det noe. Om ikke du skal preke, det kan være at du skal synge, du som har en stemme, at den skal brukes på riktig måte. Og ikke tenk først og fremst kroner og øre i alt hva du gjør, men at du får utfolde deg i det som gir tilbakemelding i livet ditt, som sier halleluja til slutt, som gir deg et ammen på riktig plass, og som er med å stavfeste hvem du er. Hør nå, utsett ikke lenger, men bruk talent du har fått. Og i den forbindelse kan vi bruke ordet talent, for de tror jeg nemlig er riktig. Ellers når du ser Bibelen taler om talenter, så snakker den om penger. Men du og jeg snakker nå om ting som allerede ligger nedlagt i deg, som du har fått utdelt for å bruke det her. Tilbake til gjestene mine, Ragnhild og Morten. Morten, jeg må bare si, du har jo allerede rekke å ha hatt julekonsert som frelst. Ja. Det var spesielt. Ja, det har vært en tradisjon. I 10 år har vi hatt julekonsert i bygda i Onsøy, som nå er en del av Fredrikstad. Så det var 10. året nå før jul. Og vi har jo da hatt 9 år på rad, og rett etter den 9., som da selvfølgelig var rett før jul, da var det jo bestemt at jeg skulle opp til Kildevangen. Så jeg var jo syk da. Men det er klart at jeg var veldig glad i å være i kirken, og det betydde enormt mye for meg. Det er jo julebord og fest og sang, og jeg synger litt på sånne ting også, jeg. På julebordshow og sånne ting. Men det siste jeg gjør før jul, det er julekonserten. Og det er klart at når den skulle komme nå, før jul som har vært, så ble jo det en helt... I det minuttet, siste minuttet, før julekonserten
som heter, som i år hette, eller i fjor da, hette nå Tennes 1000 julelys. Det absolutt siste som skjedde før lyset gikk opp og vi gikk inn på scenen, det var at jeg, kona mi og eldste sønnen min som da var med, vi ba fader vår sammen, alle tre. Mm. Vær med oss nå, la dette her gå bra. Vi vil bare gi det videre, gi det ut, få det ut. Så det siste vi gjorde var at mor og sønn og far sto og holdt hverandre i hendene og ba bønnen som Jesus lærte oss. Og så sang dere. Og så sang vi i 1,5 timer. Nonstop. Det kom veldig mye mennesker. Det var, vi hadde to fulle konserter på én søndag. Så det var... Når du kom hjem da, sammen med familien din, satte deg ned i sofaen. Du tenkte ikke bare på koteletter og svinesteik og andre sånne ting. Nei. Da var det noe som senket seg over. Ja, og ja. Og det, i beste fall har jo det skjedd sånn rundt klokka 17.00 på julaften. Men, men denne gangen kom det, ja, som du sier der. Ja, det er veldig riktig, egentlig. Og det, nei, det er bra. Det er fantastisk. Fremover nå så er det jo viktig for deg å beskytte det du har fått. Mm. Så ingen tar fra deg din krone som det står så fint. Mm. For det er nok av ting som kan lokke, men samtidig så har du sett det som har vært, så da vil du strekke deg efter det som ligger fremfor. Mm. Ragnhild, er du også sånn som spiller litt på julekonserter eller noe? Ja, jeg har jo spilt litt til forskjellige, akkompagnert litt solister på andre ting enn kirkelige ting, sånn innimellom. Jeg har ikke gjort det så mye det siste, men ja, jeg har gjort litt av det også. Kjente du han før han begynte å snakke om Jesus? Og? Ja, ikke sånn kjempegodt, men vi har spilt sammen med noen anledninger. Så ja, litt. Hvilke inntrykk gjør det på deg nå når han sitter og forteller sånn? Det er jo helt fantastisk å høre om. Det er så, for meg som har vært kristen hele livet, så er det jo, og det har jo vært en veldig glede for meg, men det å høre at noen skikkelig får et så sterkt møte med Jesus da, med en hellig ånd, det er veldig flott. Veldig sterkt å høre om. Dette med hellig ånd og sånn, du er jo i kirken og sånne ting. Snakker dere da noe særlig om den hellige ånd der du kommer ifra? Oi, det var litt sånn vanskelig spørsmål nesten. Vi snakker jo om den hellige ånd nå, og liksom om treenigheten om Gud og Jesus og hellig ånd. Det er kanskje ikke så mye fokus på liksom tungetal og sånne type ting som det kan være i mer friere menigheter. Så der har vi sikkert mye å lære av hverandre, tenker jeg. Jeg har lyst til å si, på utsiden alle kirken og bedelser og alle de menighetene våre, det finnes da en drøss som tror på Gud. Tror du det er flere folk på utsiden enn det er på innsiden? Ja, egentlig tror? Ja, jeg tror det. Bare sånn ren mavefølelse. Mavefølelse-følelse. Så jeg har i hvert fall opplevd, når jeg da sa det høyt, at det er ikke for at jeg har syns noe mindre bra om noen i forhold til andre, men jeg fikk en opplevelse hvor mange som da skrev til meg at med Jesus i hjertet ditt, så... Stå på. Mm. Ja. Så da, men det var jo mennesker som jeg ikke visste var kristne. Og så det var jo en ny verden som åpnet seg. Mennesker jeg trodde var som meg, sånn jeg var, har faktisk vært i nærheten av meg. Kristne mennesker. Og hva var det som skjedde meg når jeg var liten? Jeg hadde de to store musikkidolene mine. Det var Elvis og Carola, når jeg var liten gutt. Når hun vant med Fremling i 1983, tror jeg det var. Jeg var jo hodestups forelsket. Og så har jeg liksom tenkt etterpå da, de to virkelig store, Elvis og Carola. Hvorfor var det de to? Men det har jo på en måte gått opp litt for meg etter hvert. Jeg skal synge en sang nå, som er gammel en,
som en herlig guddomskilde. Tida har gått veldig fort i flott selskap, men sendingen her er ikke over selv om vi gir oss, og jeg takker gjestene for de kom. Tusen takk til dere som kom. Takk. Vi skal ha bønnens time her, og vi skal selvfølgelig møte, skal vi se, jeg har skrevet opp for en gang skyld, så Marianne Sandnes, og så skal vi ha Hans Jakob Bekken. De er her videre, så bare ligg frem på med telefoner og hele til callsenteret. Tusen takk til Morten. Tusen takk til Marianne. Ragnhild. Ragnhild, ja, selvfølgelig. Veldig bra.